Da vi inne I biblioteket her på Universitetet I Narvik Campus Narvik, og bak oss så har vi noen av de sykepleierne som går på første året her I Narvik på IHO, Institutt for helse og omsorg. Og her sitter de og jobber, og Julie, og Elin, og Helene, og Benedikte. Og hva dere tror om deres fremtidsutsikter for å få jobb? Det jo alltid jobb å få. Sykepleiere jo veldig ettertraktet egentlig I de fleste helsesektorer. Ja. Og det ikke tvil om det at dette en av de virkelig viktige fremtidsressursene inn I fremtidens helsetjeneste. Hvordan har det vært med undervisning nå og koronapandemi? Har det vært noe? Det har vært litt rart. Vi har jo bare vært på Zoom-møter på nett og alt. Det har bare vært nettbasert. Men så har vi vært på lab også da, på skolen. Men så det mindre gruppe. Vi bare fire stykk hver gruppe. Og I fjor så var det 12 på en gruppe. Ja. Så det litt rart. Ja. Og det nok også noe som kanskje også vil sette sitt preg inn I fremtiden med tanker på fremtiden helsevesenet, at ting blir annerledes og digitale løsninger og andre innovative løsninger nok også blir å prege fremtidens helsetjeneste. Tittelen på foredraget mitt på hvordan måte kan pandemien påvirke fremtidens sykepleierutfordringer? Og spørsmålet I seg selv stiller flere spørsmål som vi nødt til å utforske for å kunne svare på hovedspørsmålet. Så punkt nummer 1. Hva dagens utfordringer for sykepleiere? Og hva konsekvensen av dagens utfordringer for fremtiden? Punkt nummer 2. Hva kan vi forutse med tanke på sykepleierens sitt arbeid og sykepleiens sin utvikling og problemområde I fremtiden? Og til sist, hvordan drivkraft pandemien som vi står I så måte? Så først, dagens utfordringer for sykepleiere. Det ikke tvil om at dagens utfordringer knyttet til sykepleiermangel. Både det at vi mangler så mange sykepleiere, og at sykepleierne tar og har og blir påpresset et uavgrenset ansvar. Sykepleiermangel var stor allerede før koronakrisen. Tall fra NAV visste I 2019 at det var 5600 ubesatte sykepleiere, spesialsykepleiere og jordmorstillinger. Vi mangler altså rundt 6000 sykepleiere. Og konsekvensene av det ser vi allerede. Særlig I rurale strøk og I nord. På intensivavdelingen på UNN så spesialsykepleierne de med sine egne vikarer. Og det går jo ikke I lengden. Og på de fleste sykehjem I nord, så helsefagarbeidere og assistenter, de satt inn I stillinger som egentlig skal være dekket av sykepleierkompetanse. Og det pasienter, og det pårørende, som bærer konsekvensene av det I dag. Og det ikke det at vi ikke rekrutterer godt til yrket. Så mange vil bli sykepleiere, at de fleste utdanningsinstitusjoner nu har karaktersnitt på godt over 5 for å komme inn på studiet. Og noen flere sykepleiere kan bli ferdigutdannet om vi med årene skaper flere praksisplasser, og ikke minst la lærerne ha ressurser til å ivareta studentene sine, til å veilede studentene sine I den komplekse hverdagen som de har med en fot I akademia og en fot I praksis. Likevel skal vi klare å gjøre noe med mangelen på sykepleiere, så må vi gjøre noe med 2 hovedutfordringer. Vi må klare å beholde dem vi utdanner. Per I dag så det sånn at 1 av 5 sykepleiere slutter altså de første 10 år av sin yrkeskarriere. Og den beskriver årsakene sånn som at 50% av stillingen som utlyses deltid, du kan ikke leve på deltid. At lønnen av utgangspunktet alt for lav, kun 3% av sykepleieren kan kjøpe bolig alene. At helgebelastning og arbeidstida ikke fungerer. La oss si at du går hjem fra jobb klokka 23. 11 på kvelden. Du må kjøre et stykke, du må kanskje spise for å ikke rukke på jobb, du må sove, og så skal du igjen være klar på jobb til klokka 7. Det sier seg selv at det ikke helsefremmende. I tillegg fagmiljøene små, fragmentert. Ledelse som har et svært kontrollspenn rundt flere hundre ansatte for noen.
da ser de ikke sine ansatte hverken faglig eller personlig. Og sist, det at sykepleierne også erfarer et uavgrenset ansvar. Som for eksempel tegner Hanne godt illustrerer. Så det andre hovedutfordringen er nettopp spørsmålet om hvilken oppgave og ansvar er det faktisk sykepleierne skal ha. For vi må ta vare på de sykepleierne vi utdanner, sånn at de kan leve av og leve med valget av yrket de har gjort, frem til de går av med pensjon. Så det var en krise fra før, og så kom 12. mars. Og verden sånn som vi kjente den, ble aldri helt det samme. For oss så ble koronasituasjonen en akutt krise, på en allerede kronisk krise. De fleste koronarelaterte dødsfall skjedde jo ikke på, og skjer ikke på intensive avdelinger på sykehus, selv om det har fått masse oppmerksomhet i media. De skjedde på sykehjem, hvor sykepleien stort sett står alene med ansvaret. Og vikarene, som vi har gjort oss helt avhengige av, de kom ikke lenger fra Sverige eller Danmark eller andre plasser. De landene trengte sykepleierne sine selv, og innreiseforbud og karantene gjorde vikarinnleie mange steder også helt umulig. Hvor skulle vi få tak i sykepleierne våre? Så det vi gjorde som Norsk Sykepleierforbund, vi undertegnet koronaavtaler med arbeidsgiverne for å sikre befolkningen forsvarlige helsetjenester. De avtalene de gjorde at ansatte kunne, og noen steder måtte, gå særdeles lange vakter. De fikk mer arbeid, de fikk overtid, og de fikk flere helger og langt flere ubekvemme vakter. Sykepleierne, de brettet opp ermene, og de har stått i front i kampen mot pandemi for pasientene sine. Men også for å bevare samfunnet sånn som vi kjenner det, gjennom å holde smittetrykket ned, sånn at vi fortsatt kunne ha drift i privat sektor. Sykepleierne ble omdisponert fra vanlig arbeid med eksempelvis demenssyke, russyke, psykisk syke, barn, unge. Omdisponerte ressurser til å sørge for smittevern, lage rutiner for smittevern, kvalitetssikre innkjøp av smittevernutstyr, testing, sporing, analyser av smitteveien. Dere kjenner til mangelen på smittevernutstyr. Som en sykepleier jeg pratet med her om dagen sa, du er ikke så veldig høy i hatten når du hører at de åndedrettsvernene vi har gått med i hele dag, eller mange dager, inne hos veldig syke covid-19-smittede pasienter. Og så viser de åndedrettsvernene seg å faktisk være piratkopiert, merket feil med vilje. Sykepleierforbundet sine undersøkelser de viser at sykepleierne i denne perioden vi har vært i, beskriver en økt yrkesstolthet. Det at folk flest nå skjønner hva sykepleierne gjør, at oppgaver og ansvaret som de har blir oppfattet som livsnødvendig, sånn som det er. De beskriver også en økt samhandling mellom de ulike spesialsykepleierne, for eksempel, eller mellom de ulike profesjonene, noe som forstås som nødvendig og som positivt. De beskriver økt digital oppfølging, noe som er etterlengta, selv om mangel på IKT-utstyr fortsatt vanskeliggjør digitale jordmor- eller helsesykepleierkonsultasjoner. Men sykepleierne beskriver også mangel på legemidler, mangel på medisinsk-teknisk utstyr som er helt basalt, som for eksempel oksygen eller oksygenkolbe. 88% av sykepleierne beskriver at de har vært redd for å smitte pasienter under pandemien. Og mye av redselen deres er sånn sett begrunnet i for dårlig smittevernutstyr. Om lag 60% av sykepleierne beskriver at de har vært redd for å smitte seg selv, eller dra med seg smitte til familien sin hjemme. De opplever også at de er urolig for utsatte grupper, altså sånn som demenssyke eller russyke og andre som de ikke har kunnet prioritere i denne perioden, og som de ser har fått et økt symptomtrykk. De har blitt sykere. Så over tid så beskriver sykepleierne at deres nøkkelrolle i pandemien og ansvaret som de sitter med, og som de tar, også som privatperson for faktisk å redusere smitte, det er underkommunisert og ikke godt nok anerkjent fra myndighetshold. Dessverre har jeg fått veldig mange meldinger de siste månedene fra sykepleiere som sier at sånne her forhold over tid fører til at de klarer ikke å stå i jobben sin lenger. Sånn som det her. En intensivsykepleier for 2 uker siden vært på intervju og skulle ut i en jobb i dagligvarebutikk. Intensivsykepleier. Så oppsummert til første spørsmål.
Hovedutfordringen i dag er sykepleiermangel, og strengt tatt en strutsepolitikk over 10 år, hvor få reelle løsninger blir foreslått eller vedtatt inn i statsbudsjett eller partiprogram. Og konsekvensene er at idealene om likeverdige helsetjenester forvitrer. Det du og jeg og våres kan ikke lenger forvente helsetjenester av den kvaliteten som vi har i dag, i fremtiden. Så neste spørsmål. Hva kan vi forutse med tanke på sykepleierne og sykepleien sin utvikling i fremtiden? Og dette er jo et langt hyggeligere spørsmål å utforske. Og svaret er jo relativt enkelt. Endre arbeidsmåten. For sykepleier er sykepleier. Sånn som boka Notes on Nursing, som Florence Nightingale skrev for 150 år siden, er fortsatt like relevant. Sykepleien sitt samfunnsoppdrag vil fortsatt også om 50 år være å hjelpe befolkningen med å opprettholde helse, gjenvinne helse ved sykdom, mestre et liv med kronisk sykdom og sikre befolkningen en verdig alderdom og død. Sykepleien sin arbeidsmåte derimot, det endres, sånn som vi også ser her på de bildene her. Oppgaver og ansvar må ses i sammenheng med andre profesjoner i fremtiden. Nå og i fremtiden. Til tross for at sykepleiermangelen som vi ser, så sløses det med sykepleierkompetanse som knyttet til at de gjør renholdsoppgaver, transport, merkantile oppgaver og bestillinger, lagerassistentroller egentlig. Realiteten er at mangel på sykepleier gjør at det haster med å diskutere adekvat oppgaveløsning. Og glidning av ansvar og oppgaver er jo ikke bare mellom lege og sykepleier, men også mellom lege, sykepleier, helsefagarbeider, men også andre helseprofesjoner og teknologi som en aktør. Roboten som en aktør. Og vi trenger å heve blikket, og det haster med å diskutere profesjonsrelasjoner og ansvaret og oppgaver på nytt. Jeg bruker å si at vi må ta av oss den tvangstrøya som profesjonene av og til gir. For det blir ikke profesjonskamp av å diskutere hva som er best for pasienten. Samhandling rundt oppgaveløsning med pasienten og pårørende i sentrum. Det er det som er nøkkelen. Og vi i Sykepleierforbundet, vi har allerede tatt initiativ til et prosjekt som vi håper at vi får med oss andre store fagforeninger på. For å undersøke nettopp og handle på det. For å undersøke det som, altså hva slags ansvar og oppgave er det vi skal gjøre, ha i fremtiden. Så jeg har aller mest lyst til å snakke om løsninger. Om mulighetene. For det ligger enorme muligheter i det vi går igjennom nå. Muligheter til å mobilisere, til å legge om, tilpasse oss et endret samfunnsbilde og krav til helsetjenestene våre, som til syvende og sist påvirker hvilken samfunn vi skal ha. For Norge er jo et lite land med en relativt homogen tjenesteorganisering. Vi har et offentlig sørge-for-ansvar med klare, tverrpolitiske forventninger til at staten og kommunene skal ha hovedansvaret for både finansiering og i stor grad også drift av helseinstitusjonene. Og det gjør det enklere å utvikle og implementere gode standardløsninger. For vi har generelt høy teknologikompetanse i befolkningen. Og det betyr at pasienter og pårørende i stor grad kan gjøre bruk av teknologiske verktøy som vil bidra til å kunne gi dem en bedre tjeneste, og også til å kunne være med på å frigjøre kapasitet, sykepleierkapasitet, og dermed kunne spisse ressursbruken inn imot dem som ikke kan ta teknologien i bruk. For det gjelder ikke alle. Og vi har også, til størrelsen å være, særdeles gode IT-miljøer, og med god grobunn for gründervirksomhet. Og det gir muligheter, dere. Og det er jo allerede så mye spennende der. Vi driver på med e-konsultasjoner, også nå da heldigvis for helsesykepleiere og jordmødre. Vi har robotkirurgi, kunstig intelligens som behandlingsstøtte både ved diagnostisering, ved røntgen, men også ved sykepleieroppgaver som turnus, organisering, som logistikk, mobilisering av ressurser og koordinering internt i sykehus for eksempel. Ahus har utviklet appen Quicklis, som er et varslingssystem med tanke på risikoindikatorer i pasientens journal, og som da kommer opp med varsler til sykepleierne med tanke på ernæring, altså type risikoer med tanke på ernæring og eksempelvis fall. Og vi gjennomfører digital avstandsoppfølging allerede, og samt ulike apper som mestringsverktøy med angst og depresjoner, eller eksempelvis røykeslutt. Og robotteknologien er jo i full gang
med å kunne redusere de repeterende, altså det vi regner som kjedelige arbeidsoppgaver. Så tenk deg en klokke eller en app som registrerer blodsukker, insulindoser, matinntak, fysisk aktivitet og gjør noe med det i form av anbefalinger på butikken, treningsform og så videre. Og teknologien som gjør det mulig, den er jo her allerede. Men vi trenger å koble de kommersielle aktørene til det offentlige helsesystemet for å sikre likeverdige tjenester, uansett hvor du bor, men også kvalitetskontroll. Helsesystemene er jo kanskje ikke dem som skal være først ut med alt. Til det er risikoen for stor. Men mer enn iblant er det lov å ta to steg fram. Så i fremtiden så tenker vi at sykepleiere er nødt til å drive digital avstandsoppfølging i langt større grad enn i dag. Og det betyr teknologiforståelse, men også sykepleiefaglig ledelse, rådgivning og veiledning må få en større plass i sykepleieutdanningen. Se for dere pasienter som kan sjekke inn hjemme, og som kan selv analysere ved hjelp av teknologi selvfølgelig, biomarkører, risikofaktorer og eventuelle behov før de innkalles på sykehus eller i kommunen. Digitale medisinske hjelpemidler kan gjøre heimene våre til mikrosykehus ganske enkelt, og det er enkelt også å praktisere med tanke på avstandsoppfølging. Kontinuerlig oppfølging og varsling til helsepersonell som bor nært, men også type interkommunale callsenter med avansert kliniske spesialsykepleiere tilgjengelig. For verden har jo gått fremover. Mye på grunn av at sykepleiere har utviklet skript eller tatt grep i domestiseringen, altså integreringen av teknologien. Sykepleiere er de som kjenner pasientene, pårørende og også systemene, og de koordinerer og mobiliserer ressurser nødvendig. Også teknologiske ressurser. Problemet er at investeringsviljen på IKT i Helse-Norge har vært og fortsatt er latterlig lav. Koronautbruddet, sånn som vi ser nå, tvinger frem en overmoden nytenkning. Og her er den digitale pasienten med sykepleier og teknologi viktige aktører. Den diskusjonen vi er nødt til å ta må åpne rommet, også for en til dels omfattende omfordeling av roller, ansvar og oppgaver, og til syvende og sist også makt innenfor helse- og omsorgstjenesten. Camilla Tepfers i analyseselskapet In Future, hun har beskrevet hvordan verdien av kompetanse, definert som kunnskap, ferdighet og holdninger, vil endre seg i fremtiden. Smartteknologi, kunstig intelligens og maskinlæring vil overgå mange kompetanseområder som mennesker tidligere har hatt hegemoni på. Og fremheve fire områder der mennesker likevel vil overgå maskiner i uoverskuelig fremtid. Det handler om skaperkraft, altså det som vi regner som kreativitet, informasjonskyndighet, det å vite hva slags informasjon som er viktig og hvor den skal finnes og er relevant for den det gjelder, innsatsvilje, engasjementet og inspirasjon, og det med sosial kompetanse, relasjonskompetanse, de etiske refleksjonene, hvordan vi får til god samhandling. Og det er masse muligheter i fremtidens teknologi og digitalisering. Og så er det også noen flere dilemmaer. For eksempel, hva er intensjonen med teknologiinnføringen? Hva skal det være? Er intensjonen å gi best mulig tjenester, eller er det å gi billigst mulige tjenester? Og hvordan utvikler vi digital kompetanse, oss pasienter, pårørende og helsepersonell, men også involvering av samme personene? For pasientene er jo ikke en vanlig kundegruppe, og vi må heller aldri betrakte dem som det i teknologiutvikling og implementering av verktøy. Og hva med etiske og juridiske refleksjoner omkring teknologien i bruk? Hva med finansiering av nettopp utvikling, valg og implementering av teknologi? Og sist, infrastrukturen må legge til rette for det. Infrastrukturen må legge til rette for at teknologien faktisk skal kunne fungere. Og i dag så er det faktisk sånn at 86% av Norge har tilgang til bredbånd. Men det som er verre, at det virker å være noen systematiske skjevheter i hvem som har tilgang til det. De som har mest nytte av løsninger, for eksempel med digital avstands- og hjemmeoppfølging, på grunn av store reiseavstander, de har ofte det som har dårligst utbygd bredbåndskapasitet.
Så dersom hele Norge skal ha tilgang til teknologien, sånn som det ofte forutsettes i politikk, så må det sikres at alle har tilgang til godt bredbånd. 5G-utbygging i hele landet vil være et viktig element i det arbeidet videre fremover. Så oppsummert, spørsmål nummer to. Fremtidens sykepleiere vil ha samme samfunnsoppdrag som i dag, og det samme som vi hadde for 150 år siden, men vi vil ha endret arbeidsmåter og ansvarsområder. Og vi håper på sikt at teknologien reelt sett også frigjør sykepleiekapasitet, og kan hende er det da mulig å få større vekt på mental helse, på det å redusere ensomhet, på selvmordsforebygging. Altså mindre tidsbruk på menneske som natur, og mer oppmerksomhet på menneske som et relasjonelt og sosialt vesen. Så svaret på tittelen, spørsmålet er, på hvilken måte kan pandemien påvirke fremtidens sykepleieutfordringer? Svaret på det er sykepleiemangel og uavgrenset ansvar skaper en ond sirkel hvor sykepleiemangelen øker. Fremtidens sykepleiere vil ha samme samfunnsoppdrag som i dag, men endret arbeidsmåter. NSF går derfor foran i det utvalget som jeg tidligere har beskrevet, med å undersøke hva er dagens ansvar og oppgave. Hva ønsker vi å beholde, endre, og hvor er det mest behov for innovasjon? Teknologien er her, og den kan utvikles, den utvikles, og den skapes stadig. Konsekvensene er ikke mulig å forutse, men, jeg liker Game of Thrones, det er mulig å hoppe på dragen, dragen her forstått som teknologiutvikling. Det er mulig å hoppe på teknologiutviklingen, og gjøre forsøk på å styre dragen, sånn at vi faktisk ikke brenner byen, men derimot beskytte eller styre i en annen retning hvis vi ser det går galt. Pandemien som krise er sånn sett en effektiv driver på alle måter, fordi fremtidens sykepleiere, det er dem som trengs nå. Tusen takk.